Velkommen til Andre Siden podcast her på Radio Sotra. I dag er jeg heldig å ha med meg deg, Håvard. Du er klinisk ernæringsfysiolog. Tusen takk for at du kom her i dag. Hjertelig takk for at jeg fikk være med. Ja, det er med klinisk ernæringsfysiolog. Hvordan, du er en ung mann, hvordan kom du inn på den banen? Min vei inn i ernæringen, det var egentlig gjennom interesse for trening og idrett og helse generelt. Så det gikk på idrettslinjen på videregående, og så var det jo store spørsmål hva man skal gjøre etter man er ferdig, da man skal ut i skikkelig utdannelse. Da. Så da fant jeg på en måte retningen videre inn mot ernæring, gjennom på en måte interessen for trening og helse og den veien der. Ja, og du har jo gjort det veldig bra, så jeg tenker jo min begrensede kunnskap til ernæring, det er jo fra heimkunnskapen på Nattland skole en gang i tiden. Men det er jo veldig bredt fag, dette her. Og du skrev masteroppgaven din på D-vitaminer. Hva er en spesiell grunn? Litt av grunnen til at jeg valgte det temaet, det er på en måte min interesse for livsstilssykdommer og den biten der, som på en måte er en av mine store interesser innenfor ernæring. Da. Og da fikk jeg lov å samarbeide med de som jobber med hjertekarsykdom og disse tingene der. Og da på en måte det var grunnen til at jeg ville ønsket å jobbe med vitamin D i forhold til hjertesykdom og det temaet, på grunn av den koblingen der. Så det var, Ja, nei, det, jeg vet om D-vitaminer, det må sjekke litt når jeg har det galt. For hud? Yes, det er fra sollyset, det er viktigste kilden vi har, sånn at det er veldig riktig. Så det er jo liksom et veldig bredt felt bare innenfor D-vitamin, sånn at det er mye å undersøke. Ja, men du anbefaler å ta D-vitamin altså? Ja, som myndighetene eller, så anbefaler vi litt tran, det er vel det generelle. Ja, jeg hadde jo en liten periode nå i år der jeg hadde veldig lite overskudd, og da gikk jeg til legen. Og spurte jo liksom, jeg vet ikke hva som skjer, og de skulle jo ta prøver og sånt, men det spurte jeg om å bli henvist til en næringsfysiolog. Sant? Jeg kjenner jo deg, men jeg vet jo at du har en travel hverdag, så jeg kan ikke ringe til deg hele tiden. Men da fikk jeg beskjed om at jeg kunne ikke bli henvist til ernæring her i Norge. Og det er sant. Ja, dessverre. Så er det litt, det er litt tungvint vei inn til ernæringsfysiologene. Sånn at det er på en måte stort sett bare de som jobber, eller som er innlagt på sykehus, som har tilgjengelig de ernæringsfysiologene som jobber på det sykehuset. Mm. Sånn, dessverre de som enten er innlagt der, eller som er blitt sendt hjem igjen, og så kan få henvisning inn på poliklinikk. Sånn at det er veldig tungvint å få hjelp av ernæringsfysiologer i Norge, dessverre. Sånn at det skulle vært lettere tilgang. Det er jo på en måte litt av utfordringen. Jeg har litt for få ansatte i den rollen. Og dermed også ikke nok kapasitet til man kan dekke de som ikke er inneliggende og som er på en måte akutt syke. Sånn at på en måte befolkningen flest får ikke utnytte den kompetansen som ernæringsfysiologene sitter med, dessverre. Hvis du ser det sånn til utlandet, sånn, du skal sammenligne med Sverige for eksempel, hvordan jobber de med ernæring? For dette er jo, du er jo det du spiser. It is what it is, sant? Men hvordan har de mer fokus på det? I Sverige så er det en litt annen situasjon. De har vesentlig flere ansatte kliniske ernæringsfysiologer, og de gjør jo også at tilgangen er mye bedre. Man ser jo både på en måte, bare på sykehusen her i Norge så er det jo mangel på ernæringsfysiologer. Det er mange grunner til det, men det gjør jo også at det ikke er så tilgjengelig hverken på sykehuset eller for de som er utenfor. Men i Sverige så har de mange, mange flere ansatte i den rollen. Og det gjør jo også at det er flere pasienter som kan få den hjelpen de trenger når det kommer til ernæringsbehandling også. Sånn at det er jo et arbeid som jobbes med sterkt her i Norge innenfor de som jobber i ernæringsfaget. Det er jo rett og slett klare å øke antallet som får lov å jobbe med det. Fordi at det er såpass stort behov og såpass lite ressurser som finnes i dag. Ja, for dere må jo kunne se hver dag egentlig når dere er på jobb at dette hjelper, og det er jo ikke gjerne bare de som er tradisjonelle, altså spiseforstyrrelsene, det gjelder, men det gjelder jo, sånn som du er inne på hjerte og kar, og du, det er jo på mange områder, så hvordan er en jobb hver dag da, altså følger dere pasientene fra de kommer inn, eller? Det er på en måte de som jobber som kliniske ernæringsfysiologer på sykehus. De er jo litt sånn, de får henvist pasienter gjerne fra de ulike avdelingene
når på en måte, de oppdager at det er pasienter med ernæringsutfordringer. Sånn, det finnes for eksempel kreftpasienter, eller hjertepasienter, eller nyre, lever, all slags mulige sykdommer, der ernæringen blir en utfordring, og der de trenger spesialkompetanse for å løse situasjonen bedre. Sånn, da får ernæringsfysiologen en henvisning, og så da kan ernæringsfysiologen da følge opp denne pasienten, finne ut hva som er problemstillingen, og hva vi kan gjøre for å få hjelpe pasienten best mulig. Og så er det ofte dessverre sånn at når den pasienten da akkurat er frisk nok til å bli skrevet ut fra sykehuset, så ofte da forsvinner litt av den kontakten også med ernæringsfysiologen, som gjerne skulle hatt litt lengre oppfølging. Sånn, når vi jobber med ernæring og de utfordringene der, så krever det ofte litt lengre tid oppfølging, og vi krever gjerne at vi får sett pasienten litt flere ganger, skal vi faktisk klare å gjøre et skikkelig godt inntrykk og klare å gjøre gode endringer. Sånn at det er jo litt av utfordringen at vi ikke får fulgt opp lenge nok, at det blir en litt brå slutt på det. Mm. For kosthold er ikke quick fix. Nei, det er det ikke, absolutt ikke. Jo, kanskje derfor det ikke har vært så, altså, så mye fokus på det, for det er jo en jobb du må gjøre. Det krever jo ut av den som skal motta hjelpen. Altså, du kan jo ernæring, men det er jo avhengig av at det blir følt opp over tid, og ja, at du kan få gi best mulig hjelp. Da. Mm. Men jeg tenker sånn, i folkehelseperspektiv, så håper jo jeg at ernæring blir et satsingsområde. For sånn som jeg ser det, så vi vet jo i dag både med psykisk helse og søvn og livsstilssykdommer. Er det sånn som du har møtt i jobb eller møtt i under skole? Altså, det er jo dokumentert forskning. Altså det i forhold til ernæring og folkehelse, så er det jo et kjempebredt tema og noe som absolutt burde være mer fokus på. Sånn, vi har jo på en måte to sider av saken her i Vesten og her i Norge. Det er jo på en måte, vi har de som sliter med underernæring, sant? Når vi snakker om eldre og i forhold til sykdomsbilder og sånne ting. På en måte mange som sliter med underernæring, der de ikke får for nok og riktig ernæring. Og så på en måte har vi da den overfloden som er på en måte andre siden av bildet, der vi har i forhold til livsstilssykdommer, overvekt og alle de tingene der, sant? Så vi har på en måte, når det gjelder folkehelse, så handler det om å kunne hjelpe alle i befolkningen med de ulike utfordringene som finnes. Og da er det på en måte masse tiltak som burde kunne bli iverksatt. Det er jo selvfølgelig å ha folk tilgjengelige, og folk som kan hjelpe og kan bidra til den enkelte. Så er det jo også selvfølgelig en del politikk oppi det hele, med det som gjøres fra toppen av og ned, der man skal tilrettelegge for at folk kan ha en helsefremmende livsstil over tid. Sant? Så det er mye, mye som spiller an på akkurat det. Men det er jo uten tvil at vi ser det på en måte i det vi jobber med når det gjelder ernæring, at det kunne vært gjort store ting når det snakker om ernæring i forhold til folkehelse og livsstilssykdommer og alt det som følger med i dagens samfunn. Mm, absolutt. Ja, for jeg tenker jo i hvert fall sånn som jeg har jobbet opp igjennom og med de som jeg har møtt gjerne, som har utfordringer med psykisk helse blant annet. Det går jo veldig mye på kosthold. Mm. Altså dårlig kosthold og dårlige vaner. Er det sånn så du kan si noe om? Altså hvordan det påvirker? Det er jo på en måte, ting henger jo ofte sammen, sant? Hvis det skorter litt på noen områder, så gjør det gjerne på flere, sant? Sånn at på en måte det er en sånn litt vond spiral hvis man sliker med psykisk helse, så gjerne går det utover kost og ernæring, og gjerne også hvis man på en måte ernæringen og kosthold og livsstil ikke er på stell, så kan det også gå utover den psykiske helsen over tid, sant? Hvis man merker at det går utover kroppen og det fysiske, og man kjenner at kroppen ikke fungerer som man burde, så kan det jo selvfølgelig gå utover det psykiske, sånn. Det er jo absolutt en connection der som man burde også kunne være med å forebygge, absolutt. Sånn, det er ikke bare det rent fysiske ernæringen kan være med å gjøre endringer på, men absolutt det fysiske også. Psykisk også. Ja, for du merker absolutt. Jo det, sant? Du spiser veldig mye dårlig, så ikke kroppen er helt i ulaget, eller helt på lag, og både hodet også, sant? Men de dagene når du klarer å spise riktig, og få i meg fisk og grønnsaker og de tingene som jeg trenger, så ja, da har jeg det bedre, sant? Og det er jo, igjen, du blir det du spiser. Så, og jeg tenker jo for ungdom også, så er det viktig å få inn denne kompetansen. Jeg vet jo ikke hvor mye det blir lært om i skole i dag, men i form av med både kroppspress og disse tingene. Jeg så jo fra Frankrike, der hadde jo de blant annet kokker som lager mat på skolen, og der elevene var med å lage denne maten. Og da ble det lystbetont, sant? Ja, vi lager denne maten selv, det blir noe sosialt rundt matlagingen, og man tilegner seg kunnskap.
Hadde ikke det vært noe her? Ja, absolutt. Det var en drøm for deg. Det, ja, ja, absolutt. Det er jo liksom sånn man legger på en måte grunnlaget i barne- og ungdomsårene, sant? For et langt liv man har foran seg. Sånn at å innarbeide gode vaner tidlig av det, tror jeg det gjør det mye, mye lettere når man blir voksen og skal klare seg helt alene. Så man blir jo formet, soleklart blir formet av det miljøet man lever i. Sånn at hvis man vokser opp i et miljø der det ikke er fokus på ernæring, og der kostholdet skorter, og det er på en måte mangelfull matlaging og sånne ting, så selvfølgelig på en måte har man en vanskeligere situasjon foran seg i forhold til de som på en måte vokser opp med foreldre og støtteapparat som har fokus på disse tingene, og det er sunne vaner og sunne kostholdsvaner, aktivitetsvaner og sånne ting, så blir man selvfølgelig formet av det. Så jeg tenker absolutt å på en måte kunne nå ut til barn og unge og lære de om ernæring allerede i den alderen, det vil jo gjøre mye lettere å unngå de problemene som eventuelt oppstår i voksen alder. Sånt. Det er ofte mye lettere å forebygge enn det å behandle. det, jeg støtter den 100%. Ja. Og kanskje ungdommene hadde hatt glede av å komme hjem og kunne bidra litt med ny kunnskap. Sant? Jeg synes det er alltid gøy når jeg lærer å ta jentungen og komme hjem og lært noe nytt. Og både det og idrettslag egentlig. Mm. Idrettslag også, du ser jo i toppidretten, så er det jo ernæring alt. Ja, ja, der er det jo, kan det jo på en måte, det kan jo være en viktig del om man klarer å nå hele veien, eller man på en måte bare når til øvre skiktet, sånn at da må man på en måte ha alle detaljer på plass. Men å nå ut til idrettsungdom og idrettslag, og på en måte treffe der ungdommen faktisk befinner seg, sant? I skolen, i idrettslagene, i aktivitetsklubber, eller hvor de befinner seg, at man klarer å nå ut der på et vis, og innarbeide på en måte det her med fokuset på hva er et sunt kosthold for ungdommer, og hva på en måte kan de gjøre for sitt kosthold og sin livsstil. Det tror jeg det gjør det mye, mye lettere når de skal etter hvert å klare seg selv, sant? Og så som du sier, da kan de til og med ta med seg gode vaner hjem til de hjemme også. Ja. Kanskje de til og med kan gjøre positivt for foreldre og det som er. Jeg som foreldre hadde likt det. Ja, sant. Nå lærer vi heldigvis mye ut av deg også, da, på den. Men toppidretten har jo tatt dette til seg. Altså, du ser jo fotballspillere som har strevd lenge, som da gjerne får seg en ernæringsfysiolog og får lagt opp disse tingene, kostholdet seg på riktig vis, så plutselig så gir det den ekstra lille piffen over. Hurricane for eksempel, han endret jo kostholdet sitt, og da gikk han fra å være utlånsspiller og litt nedover i divisjonene til å bli en absolutt toppklassespiller. Men ser du, i det samme skjer i breddeidretten. Eller er det kun der oppe når det, med økonomi og den biten trår til? Det er jo på en måte det jeg absolutt sitter og sier. Og så er det på en måte når man er toppresultøver og skal oppnå på en måte de aller øverste resultatene, så er det jo detaljene som gjerne skiller de gode fra de beste. Sånn at da må man absolutt ha det med ernæring og livsstil på plass. Sånn at det er ikke gjerne ernæring som gjør at du blir best, men dårlig ernæring kan absolutt hindre deg å bli det. Ja. Sånn at man på en måte, skal man bli skikkelig, skikkelig god, så må man ha de tingene på plass. Så det er jo tilrettelagt for man skal tåle den belastningen man gjennom som toppidrettsutøver, og at kroppen skal henge med og klare å utvikle seg. Sånn at da er man helt, helt nødt til å ha de tingene spikret på plass. Sånn at, og i forhold til breddeidretten, så er det jo dessverre sånn at det er jo gjerne der pengene ligger, at de ressursene blir satt inn da. Sånn at det er gjerne der det er mest fokus på det med ernæring spesielt, sånn i forhold til i toppidretten. Ja, sant, i toppidretten der det er mest fokus på det i forhold til prestasjon, og man skal tilrettelegge for at de gode skal bli best, sant. Sånn at, men det er liksom, når vi snakker om ernæring og idrett, så er det absolutt faktorer som må være på plass. Da må man tilrettelegge for man skal klare å prestere på trening, og klare å utvikle på trening, og at man klarer å yte best mulig når man kommer til konkurransesituasjon. Sånn at da må man absolutt ha de tingene fullt på plass. Ja, det tror jeg veldig, veldig på. Men jeg tenker jo spesielt på ungdom og den breddeidretten, for det er jo en stor verdi i Norge. Og vi har den breddeidretten, og det fellesskapet og samholdet, og det er jo forebyggende på mange andre ting, og folkehelse. Men det å ikke ha kompetanse på ernæring for en ungdom, si 15 år, trener 5 ganger i uken og spiller kamp, eller går på stevne, eller avhengig av hvilken idrett man driver, og samtidig så full skole, og det er lekser, og ja, det er fullt kjør, sant, med sosialt liv. Og du skal jo spise ganske bra da. Du forbrenner litt, de forbrenner litt på en dag. For å si det sånn, den totalbelastningen man er utsatt for når man på en måte er både elev eller student, og man på en måte skal
prestere sosialt, man skal prestere på idrettsbanen, sant? Så er det mye, mye områder man skal prestere på, sånn at det er en totalbelastning der som skal dekkes inn. Sånn at å ha ernæringen og livsstil på plass, det er jo absolutt avgjørende, sånn at man spiser riktig og spiser nok, og at man klarer å hvile og sove nok, og man klarer å prioritere ting riktig, det vil jo absolutt være avgjørende for man klarer å lykkes rett og slett i hverdagen, sånn at det kommer seg igjennom at man ikke på en måte, at det blir negativt ut av hele situasjonen. Sånn at å kunne ha fokus på det i den alderen er absolutt viktig. Sånn. Det gjelder jo, som sagt, både med tanke på at det her er personer som skal vokse opp og bli voksen og ha et langt liv foran seg, og på en måte for de som eventuelt skal bli skikkelig god i idretten, så må jo på en måte innarbeide de tingene fra tidlig alder skal man bli skikkelig, skikkelig gode. Så det gjelder både på en måte, både med tanke på helse og prestasjon, at man får innarbeidet både kunnskap innenfor ernæring, og at man lærer seg den praktiske anvendelsen i forhold til ternæring når man skal være i den alderen, og det er mye, mye som er på ja. Plakaten. Ja, ja, så vi kan klare oppfordring til alle breddeidretten. De kan ringe deg. Eller andre. Ja, nei, sant? Vi kan sikkert fikse noe. Ja, nei, for det føler jeg, og det er jo en gave for livet. Mm. Sant? Samme som med bevegelighetstrening i ung alder, og det, den... og kunne da fått inn kosthold i tillegg. Og du har jo en del foredrag. Mm. Har du hatt foredrag for ungdom, og når du de? Det er jo, jeg har snakket litt for spesielt til unge idrettsutøvere, sant? Det er jo på en måte, jeg har litt sånn innenfor idretts og næring, så litt sånn snakket til unge idrettsutøvere, og hva på en måte de, hva som krever seg de da, i forhold til den næringsbiten, og både hva betydningen kan ha, og hva konkret de kan jobbe med for å gjøre sin situasjon bedre. Sånn at litt av utfordringen, både når det gjelder ungdommen og voksne, det er å klare å nå frem og nå ut i det, sant? Man kan ha et fryktelig godt budskap, men hvis de ikke når inn, så er det ikke så mye hjelp i. Sånn at det handler jo litt om at man klarer å formidle det på en riktig og en god måte, og at man klarer å nå inn til de man snakker med, sant? Det er jo en utfordring generelt når man jobber innenfor både helse og innenfor idrett, at man må klare å nå inn til de man skal snakke med, for at de skal klare å få utbytte av det. Så det er absolutt en stor del av utfordringen å klare å nå inn til disse ungdommene som man skal kommunisere med. Sånn at da blir jo både kommunikasjon viktig, og hvordan man formulerer budskapet sitt, og at man skal klare å få disse til å tro på det man snakker om, for at de skal gidde å gjøre noe med det. Og så tar det tid før man ser nytten ut av det. Ja, sant. Det er jo, men i en sånn travel hverdag, så det er masse flinke ungdommer der ute som presterer hardt, og de på mange arenaer, og da er jo det viktig å spise nok. Er det noe du ser gjentagende, at man spiser for lite? Spiser feil, altså du kan si spiser feil, men spiser man for lite? Hvis man på en måte ser på, hvis man skjeler litt ut da, i forhold til den nisjen som driver med mye aktivitet, sant? Hvis man har idrettsungdom og de som gjerne, folk som driver med flere idretter, og sant? De har aktivitet både på skole og på ettermiddag og sånne ting, og det er idrettsungdom som skal opp og frem og bli god i idretten sin og ha liksom de tingene der, så er det en utfordring å få disse til å forstå at man er nødt til å fylle opp med nok næring og energi, skal man klare å yte på en måte gjennom treningsuken og gjennom hverdagen, og skal man klare å utvikle seg over tid. Så det er en utfordring og på en måte et budskap som vi er veldig opptatt av å formidle når vi snakker til unge idrettsutøvere og til aktiv ungdom, da, at på en måte å få fylt opp med nok energi og nok næring er absolutt en viktig del av det puslespillet. Sånn at det er absolutt et fokus. Så måtte befolkningen generelt, så er det jo kanskje vi kan ikke akkurat konkludere med det når vi ser på sånn situasjonen er både i Norge og verden med tanke på overvekt eller livsstilssykdommer. Når vi snakker om aktiv ungdom, så er liksom, spesielt innenfor idrett, så er det en viktig del i forhold til det med ernæringen der, det er å få dem til å forstå at man er nødt til å spise nok, og nødt til å få dekket det økte energibehovet som man har når man er såpass aktiv, og at man har på en måte masse baller i luften, og det er masse aktivitet som skjer, så man er rett og slett nødt til å dekke de kravene skal man klare å hente seg inn, og skal man klare å utvikle seg. Det er ikke det tvil om. Mm. Eller så blir man utmattet, og ja, klarer ikke å prestere, og så blir ikke det lystbetont. Jeg blir i hvert fall grinet når jeg ikke får inn mat. Ja. På den andre siden, som du sier, så er det jo at man gjerne spiser for mye. Mm. Men kan man spise da, når man spiser feil i hermetegn, kan man bli underernært på en måte selv? Altså, du spiser mye, men du blir underernært, for du spiser så mye feil. Det er en påstand jeg har hørt. Ja, ja. Det er jo litt sånn på en måte, det er jo ikke
kun mengden man putter i seg, men også hva man putter i seg som har betydning, sant? Så man kan gjerne på en måte ha mangler av ulike næringsstoffer, selv om man spiser såpass mye mat å legge på seg. Hvis man kun spiser matvarer som er veldig energirik, man er ikke så veldig rik på andre næringsstoffer, sant? Vitaminer, mineraler og så videre. Så det er mulig å bli på en måte for mangelsykdommer, selv om man på en måte har et overflod av inntak, hvis man spiser såpass feil at man ikke klarer å få i seg nok næring utenom. Sånn at man kan få dobbel ulykke, håper jeg å si. Så det er jo forferdelig dette med den overvekten, og det er jo heldigvis kommet til mer positiv fokus på det. At det er ikke så vanskelig å be om hjelp, og kanskje da med at det blir en politisk drive på å få mer ernæring ut til folket og dette. Men jeg ser jo det at matprisene gjør jo seg ingen tjenester. Mm. Og jeg kaller det av og til, altså, at jeg frykter litt at det kan bli et på en måte klasseskille på de som har råd til å kjøpe sunn mat, og de som må velge kanskje mer usunne alternativer. Det er noe som jeg frykter da, men kan man også spise sunt på økonomi? Det tror jeg man kan. Det håper jeg virkelig man kan, for å si det sånn. At det ikke på en måte skal være avhengig av lommeboken om man har på en måte klarer å oppnå god helse. Men man må sikkert være litt mer på en måte bevisst og følge litt mer med på når man fyller handlekurven, skal man på en måte spare på økonomien samtidig. For det er jo ikke tvil om at det er mange på en måte lite næringsrike matvarer som man kan gi mye energi, som ikke koster så mye, og dessverre også mange på en måte næringsrike matvarer som koster mer. Men man kan absolutt spise et sunt og næringsrikt kosthold på en måte som også er økonomisk fornuftig, det tror jeg. Og det er jo også viktig med tanke på å klare å nå ut til hele befolkningen, sant? I og med at vi har på en måte folk i alle klasser i samfunnet, og det skal jo ikke være sånn at på en måte å være sunn og frisk hører til eliten. Det med på en måte det her med matvarepriser og sånne ting, det er jo en litt sånn politisk sak også som det jobbes for, sant? Det er jo akkurat vært debatt om den her såkalte sukkeravgiften og disse tingene her, sant? For hvordan man skal tilrettelegge for at befolkningen spiser sunnere og tar bedre valg, sant? Og da er jo pris et verktøy som tar i bruk, sant? Der man har spekulert i om at man, hvis man øker prisen på de sukkerholdige matvarene, at det gjør at folk velger mindre av de og mer av de mer fornuftige valgene. Sånn. Så det er jo et av virkemidlene som man tar i bruk rett og slett i politikken for at folk skal spise bedre og ta bedre vare på seg selv. Så. Ja, jeg tenker jo ofte at kunne ikke hvis de setter opp prisen på de sukkerholdige, kunne ikke de sette ned prisen på de sunne? Ja, sant. Da hadde jeg iallfall fått noe ut av det, ja. I stedet for at det ble dyrere med lørdagsgodt til ungene. Men du har jo vært student i 5 år, så du, har du noen sånne triks for sunne matvarer på litt når du må tenke litt økonomisk? Ja, jeg har jo tenkt litt økonomisk i studenttiden, så det at på en måte det første tipset er å handle litt i kvantum, at man handler litt i større porsjoner. Da er ofte ting veldig mye billigere. Hvis man følger det med på kiloprisen, så er det å kjøpe sånn ferdig porsjonspakke og sånn, det er veldig praktisk, men det er gjerne ikke så veldig fornuftig med tanke på økonomien. Og så er det jo på en måte generelt matvarer som kan være sunn og næringsrik, men samtidig billig. Så har man jo for eksempel havregryn, og man har frosne grønnsaker, og sånn som sagt store pakker av magert kjøtt, sånn kylling og svin og sånne ting. Hvis man ser på enten frosne versjoner i store pakker, eller i den her kjøledisken, sånne ting, så kan man få masse type sunne, næringsrike matvarer som ikke trenger å koste så veldig mye. Sånn at man må nok på en måte være litt obs på hva man skal se etter og følge med på, skal man, men jeg tror det absolutt er mulig å handle økonomisk fornuftig selv om man ønsker at det skal være næringsrikt og bra for helsen. Det tror jeg skal være mulig. Så da er det stor kvantum. Ja, det er i hvert fall viktig. Det er triks. Ja. Men krever ikke det mye sånn, altså for deg, du har jo strukturert hverdag, sant? Du har jo gått et ganske heftig studie nå, og du har nå en veldig god jobb, og du forsker jo videre på ernæring også. Men hva er det som krever ut av deg da for også i hverdagen? Planlegging? Det er jo et veldig nøkkelord for meg. Jeg har jo en ganske travel hverdag, vil jeg påstå. Sånn at det er ikke så mye tid til å kaste vekk tid på en måte å ta valg når det kommer til hva man skal spise og drive og forberede og sånne ting. Sånn at planlegging og forberedelse på forhånd, det er veldig viktig for meg. Sånn at jeg har gjerne med meg
tre ferdige matbokser når jeg går hjemmefra om morgenen, sånn at jeg har til måltiden i løpet av dagen, frem til jeg kommer hjem på kveld igjen. Sånn at da er på en måte alt planlagt og alt er forberedt, sånn at jeg slipper både å gå på butikken og velge hva jeg skal spise. Da er det lett for at man tar de mindre gode løsningene. Ja, det kjenner jeg ikke til. Og så slipper jeg også å bruke på en måte tid i løpet av dagen på å forberede ting og sånne ting. Da er alt ferdig forberedt, sånn at jeg kan bare spise det på farten mellom en ting til det neste. Sånn at å planlegge og forberede vesentlig hvis man har en litt hektisk hverdag, det gjør det mye, mye lettere å ta gode, bevisste valg når det kommer til næringsrikt og fornuftig kosthold. Mm, absolutt. Jeg tenker jo det jeg tar fra meg der, sant? Altså, jeg ser det, det kan man spare penger på. Absolutt. Sant? Altså, gå og handle lunsj når du er sulten, gå på butikken når du er sulten, en katastrofe, ja. Sant? Men jeg tenker, jeg vil jo gjerne kopiere litt fra deg. Men da er jo det greit at jeg kanskje begynner med en dag der jeg har en planlegging, sant? For det er ikke realistisk for meg også å komme opp på tre matboksnivået ditt. Jeg hadde klart å spise det, ja. Så er det ikke det som er problemet. Men kanskje begynner en dag, og det er jo litt den realistiske måten å endre ting på, sant? Kanskje begynne der du er. Det gjelder sånn generelt når man ønsker å gjøre endringer i kostholdet sitt, i livsstil sin, på aktivitetsnivået sitt, og ta det steg for steg, det er veldig fornuftig. Sånn at å prøve å endre alt over natten, det er veldig kortsiktig, og det fører ofte til at man ikke klarer å holde det over tid. Og på en måte skal man oppnå de resultatene man ønsker, så man også nødt til å klare å gjøre det uke etter uke, måned etter måned. Og det gjelder sant? Samme her, skal man klare å ha struktur i hverdagen, og man skal klare på en måte å forberede og planlegge sånn som man ønsker, så ta det steg for steg, sant? Klarer man å ha med seg lunsj hver dag, i stedet for å gå rundt kantinen på, eller på butikken, klarer man, sant? Da er man et steg videre, sant? Klarer man en dag i uken da, å ha alle måltidene seg forberedt som man trenger den dagen, så er man et steg videre, sånn at man tar det litt steg for steg, en dag om gangen, sånn at man bygger seg litt og litt opp, helt til man på en måte er på det nivå som man trenger og som man ønsker. Det gjør det mye, mye lettere å klare over tid. Og det er jo det man ønsker. Ja, jeg ser jo også det at hver gang jeg gjør en endring, så er det viktig å berømme meg selv også. Mm. For jeg endelig har nok når det er noe jeg ikke klarer. Men det å skryte litt av seg selv også, sant? De dagene du klarer det, og da, hvis du har en dag i uken jeg nå da, der jeg er med matboksen, så er det veldig bra. Absolutt. Det kanskje det ble to ganger, for det var så gøy å få det til den ene dagen, sant? God følelse. Vi er ikke så vanskelig, vi er ikke så komplekse, vi mennesker også, sant? Og det er jo litt sånn, jeg har jo nå sluttet å drikke så mye kaffe. Jeg var en sånn skikkelig øsekar på denne kaffeen, da, sant? Og går fra møte til møte på jobben, og alltid, folk er veldig greie og gode, og tusen takk for all kaffeen som jeg ble tilbytt, men... Jeg drakk rett og slett for mye, gjerne 6-7 kopper for dagen, sant? Mm. Nå begynte jeg å endre, så tar jeg meg en kaffe om morgenen, og så har jeg koffeinfri da, så har jeg kjøpt det på jobben, så hvis jeg har lyst på kaffe, så kan jeg gjøre det. Men det er veldig mange som drikker mye koffein, energidrikker, og det er brus og sånt. Hvordan påvirker det oss? Det jeg vil på en måte, det første som slår meg er jo i forhold til søvn og søvnkvalitet, sant? Koffein, det er jo på en måte et sentralstimulerende middel som gjør at vi blir oppkvikket. Det er liksom litt av meningen med det, og litt av grunnen til at folk drikker kaffe, sant? Når man har denne morgenkaffen for å kvikne til på morgenen der, så er det liksom den koffein som gjør susen. Sånn at det vil jo også kunne påvirke søvnkvaliteten, sant? Hvis man drikker mye koffein i løpet av dagen, og hvis man drikker gjerne sent på ettermiddag utover kveld, så vil det jo absolutt kunne påvirke når man skal legge seg i 10-11-12 tiden, sant? At man da fortsatt har en del koffein igjen i blodet, så gjør det vanskeligere å sove, og så gjerne gjør at søvnkvaliteten i løpet av natten også ikke blir helt optimal. Og det går jo utover neste dag igjen, og så baller dette på seg. Og så, sånn litt som du snakker om i forhold til dem her med overskudd og kjenne seg opplagt og sånne ting, hvis man da går på en måte med suboptimal søvnkvalitet og søvnmengde over tid, så vil jo på en måte man føle seg slapp og dårlig og lite overskudd, selv om man da drikker disse x antall kroppene med koffein for dagen, sant? Da vil ikke de ha den effekten som man ønsker. Det gjør det på en måte bare at man klarer akkurat å skrape sammen og krefter til den dagen. Sånn at det her med koffein, absolutt i forhold til det her med søvnkvalitet, så ville jeg tenkt meg om, hvis på en måte man kjenner på det, at man ikke er så opplagt og har så mye overskudd som man ønsker, se litt på koffein i tak, spesielt da på slutten av dagen, på ettermiddag kveld, hvis man sliter litt med søvn og de tingene. Mm. Ja, du svarte helt riktig for akkurat sånn som det er jeg opplevde. Og akkurat den effekten jeg har fått, og
jeg krasjet ofte når jeg kom hjem på ettermiddagen. Mm. Men så kjente jeg at jeg var aktivert, ja. Selv om jeg ikke hadde overskudd der. Men nå, og jeg merket da når jeg våknet om morgenen, så hadde jeg hodepine. Ja. Og det var rett og slett, ble kalt kaffeabstinens. Mm. Så jeg hadde hodepine, men med en gang jeg fikk i meg den kaffen om morgenen, helst to kopper, ja. Ah, ingen hodepine. Så jeg rett og slett får veldig respekt for den koffeinen, og jeg elsker kaffe, men jeg må rett og slett ha et bevisst forhold til det. Mm. For at ettermiddagen min var ikke bra, og jeg slet lenge med overskudd. Så den har jeg fått veldig respekt for. Nå snakket vi litt om dine kostholdsrutiner og sånt, men enkelt grep som man kan gjøre. Nå tenker vi på den lunsjboksen for min del, mm. men hvis du har da noen som sitter og kjenner på at uken min ikke er så optimal som jeg kan forbedre meg, jeg ønsker å gjøre en endring, hva vil du anbefale å begynne med da? Det, et sånt ernæring det er jo, og kosthold det er jo individuelt, sant? Man har jo sitt eget kosthold, sin egen hverdag, sånn at jeg ville på en måte tatt utgangspunkt i nåværende situasjon. Som sagt, ikke se på det som gjerne er helt optimalt, det er på en måte ikke sikt på det perfekte hvis man er langt, langt unna derifra, men på en måte ta utgangspunkt i situasjonen per dags dato, sant? Se gjennom hva spiser man i løpet av en dag, hva spiser man i løpet av en uke, og gjerne se hvor er det jeg kan gjøre små endringer som samtidig vil ha god effekt, sant? Hvis du ikke spiser en eneste grønnsak i løpet av dagen, sant? Klarer jeg å ha en liten porsjon med grønnsaker til middagen, så er du et lite steg nærmere, sant? Ikke da start med grønnsaker og frukt til alle måltider, men sånn litt grønnsaker til middagen, så er du et steg nærmere, sant? Drikker du halvannen liter brus på kvellingen hver dag, klarer du å drikke en liter eller en halv liter, så er du et steg nærmere, sånn at man måtte ta det her steg for steg og ta utgangspunkt i sin egen situasjon, og så kan man jobbe seg litt og litt nærmere det som vil være en litt mer optimal situasjon, og som på en måte vil være gunstig for din helse og for din prestasjon, og hvordan man klarer å føle og yte seg. Sånn at ta utgangspunkt i nåværende status når man skal gjøre endringer, og finne ut hvor kan man gjøre relativt små endringer som samtidig vil ha stor betydning for deg som person og for ditt eget kosthold. Mm. Ja, nei, for det der er jo, sånn at du sa det ordet perfekt, sant? Altså, jeg ser jo gjerne at du har perfekt kosthold på en måte. Mm. Men du har jo rom for å kose deg også gjennom den disiplinen som du gjennomfører, sant? Så kan jo du spise et godt måltid og kanskje ta deg et glass brus eller noe oppi. Ja, så det er jo litt sånn viktig å se det. Jeg har et sånt bilde opp i hodet mitt at hvis jeg klarer, jeg drikker ikke brus for eksempel. Og da vet jeg, da kan jeg ta det hjem med noe annet i stedet for. For det er jo litt sånn, det er jo forhandling. Ja, ja, det er det jo. I uken, sant? Mm. Du kan ikke bare gå for alt. Nei. det er vel det som er vanskelig når du først har kommet inn i den tralten der, så... Og du trener jo, du er jo også personlig trener, så treningen er jo en veldig stor del av deg, og trening og ernæring, og du er rett og slett, du omfavner litt den hjelperollen, du, for det er jo det du er. Kan man si, ja. Ja. Men hva gir det deg også å jobbe med mennesker da, både med trening og med ernæring? Det gir meg veldig mye, det er jo på en måte litt, eller det er hovedgrunnen til at jeg holder på med det som jeg gjør. I forhold til det med personlig trenerbiten og det å kunne veilede folk og hjelpe folk på veien, det er jo på en måte å kunne se det resultatet og se det som det gir til de personene som jeg er med og veileder. Det er jo på en måte det som gjør den jobben så givende som man er. Sånn at jeg har jobbet som personlig trener i 3,5 år eller hva det er, og fulgt en del kunder over ganske så lang tid, og det å på en måte se disse personene utvikle seg og se de på en måte komme seg nærmere sin målsetning, på en måte å oppleve den gleden og takknemligheten og se at de på en måte får bedre helse og klarer å prestere bedre og at de føler seg bedre, og disse tingene her, det er jo veldig, veldig givende, og på en måte grunnen til at jeg fortsatt holder på med det på en måte ved siden av en annen 100% jobb. Det er jo rett og slett fordi at det er veldig givende og veldig kjekt. Sånn at jeg elsker jo trening, sånn at å holde på med det som jobb, det er jo en drøm. Og samtidig da på en måte få følge opp kunder som jeg på en måte veldig godt overens med, som jeg trives med, og på en måte få følge deres prosess og følge deres vei, det er veldig, veldig kjekt å få være med på.
Så, ja. Det høres ut som du finner deg en givende hverdag for deg, da. Men jeg blir jo inspirert utav å høre på deg også. Hva er det egentlig trening gir deg i uken da? Altså, nå snakker vi litt om hva det gir til de medlemmene som du følger opp på som personlig trener. Men hva gir det deg personlig? For du trener jo veldig mye. Ja, jeg trener en del. ikke veldig mye da. Trener en del. Du har noe sett på en vekt før. Ja. Så vidt. Nei, da, jeg har jo mine treningstimer jeg også. Og jeg elsker jo fysisk aktivitet og elsker trening. Det er jo på en måte min store hobby og lidenskap, sånn at jeg bruker en del tid på det. For det første så synes jeg det er kjekt å holde på med i seg selv. Sånn, jeg holder på med bredt spekter av aktiviteter, både vinter og ski og turer og klatring og padling og løping og sykling og fotball og styrketrening og det som er. Sånn at det er mye aktivitet, og det gir meg for det første veldig mye treningsglede. Nå på en måte opplever den god følelsen av trening, og at man kjenner at man fungerer, og kjenner at man klarer å prestere og bli litt bedre, sant? Og jakter på at man klarer å bli litt og litt bedre, enten hva det er, så er det en veldig, veldig god følelse. Altså ikke minst i den relativt travle hverdagen, trening som stressmestring, det er gull verdt. For å si det sånn, det har vært noen eksamensperioder der en god treningsøkt har vært redningen, for å si det sånn. Når man på en måte går med pensum opp til halsen og dødsstresset for neste eksamen og det er jobb, og så liksom å få inn en treningsøkt den timen der man kun kan tenke på seg selv, og man plutselig glemmer litt av alt det andre, og det er den perfekte stressmestring, spør du meg. Sånn at det med trening, det kan gi så mye mer enn kun det fysiske utbyttet. Det kan jo absolutt påvirke hva som skjer opp i topplokk også, i hvert fall sånn som så jeg har erfart det på meg selv da. Ja, jeg så jo det at det var lyst engasjement og glede, og det trenger jo ikke være så mye. Altså du har jo begynt et sted også, men har det alltid vært aktivitet i familien din, eller dere har alltid gjort forskjellige ting som med familie også? Ja, jeg har jo vært heldig at jeg vokste opp i en veldig, veldig aktiv familie, sånn at jeg ble tatt ut med ut på ski nesten før jeg kunne gå, og det har vært turer og alt mulig greier, så jeg måtte vært oppvokst med en aktiv familie, sånn at jeg på en måte fått det litt inn gjennom familien og gjennom det miljøet, sånn. Så jeg har vært heldig sånn sett, sånn at det har jo sitt å si for mitt aktivitetsnivå, men det er jo ikke på en måte gitt at jeg hadde trent så mye som jeg gjør i dag, men absolutt startet et sted, sant? Det her for min del så startet du mye gjennom fotball som jeg har spilt i alle år, som jeg fortsatt holder litt på med, sant? Det var på en måte det som var min første store sånn trenings- og idrettsglede, og så har det på en måte ballet på seg derfra når jeg på en måte prøvde andre ting og prøvde nye ting, sant? Styrketrening og sykkel og klatring og alle sånne type ski og alt de tingene her, på en måte opplevd bare litt av den her samme godfølelsen og treningsgleden som man på en måte fått av fotball og aktivitet i barne- og ungdomsårene. Så på en måte, der det startet, så har det ballet litt på seg derfra. Ja. Ballet litt på seg. Ja, men ikke den mestringen da? Har du tatt den videre inn i for eksempel skolen og dette? For det, du har jo fått til veldig mye. Altså sant, jeg må jo skryte ut av deg, jeg kjenner jo deg, så dette er jeg veldig glad på dine vegne. Men ser du at den har påvirket positivt inn mot det med aktivitet og det og glede og mestring og få til ting, sant? Du har jo spilt på bra nivå på fotball også, så altså, du har jo fungert på banen. Det var ok en stund. Ja, sant? Og men ser du at det har hjulpet deg inn mot skole og utdanning og sånn? Jeg tenker at det her med trening og fysisk aktivitet og idrett kan på en måte ha veldig mye overføringsverdi til det man gjør i andre områder i livet, sant? For min del i forhold til skole og jobb og sånne ting, sant? Det med struktur, sant? Og planlegge treningen, sant? Hvor tid skal man få trent, og hva skal man trene, og legge opp en treningsplan og sånne ting, det har jo absolutt overføringsverdi til det man skal gjøre i forhold til studier og til jobb, sant? Man klarer å planlegge ukene sine og hverdagen sin, sant? Man får gjort de arbeidsoppgavene som kreves, sånn at det føler jeg at den strukturen og de tingene som må dra med seg fra treningsverdenen, det kan absolutt ha god overføringsverdi til andre ting i resten av livet også, sant? Og så, som du sier, i forhold til det med mestringsfølelse og oppleve at man klarer å utvikle seg og sånne ting, også absolutt noe som man kan dra med seg over på det jobbsituasjonen og i skolesituasjonen, sånn at man føler at man lykkes, at man lærer å utvikle seg, sant? Det er jo måte man kan alltid lære, sånn at å jakte på den følelsen av utvikling, det er jo og noe som jeg har dratt med meg videre inn i studielivet og i jobblivet. Det å på en måte jakte på utvikling.
Ja, nei, jeg synes det er gøy å høre på deg, rett og slett. Disse her, hva skal jeg si, disse her små, de målene dine, litt om tankeprosessen rundt de tingene, for du slår meg som en veldig strukturert person, men er du flink også, hva skal jeg si, feire måloppnåelse? Altså, det er jo ikke noe som... Eller tenker du sånn å jobbe mot et mål som er langt der fremme? Eller klarer du å tenke sånn hver dag? Litt sånn både og. Jeg har på en måte mine små sånn delmål underveis. Sant? På en måte har satt seg på en måte frem mot om det neste semester eller neste eksamen. Eller sant? Når man er ferdig med, sant? Når man er ferdig med masterstudiene i vår, sant? Og neste mål ute i jobbverden, sant? Og når det gjelder den PT-biten, sant? Så var det jo, i starten var det på en måte å komme seg i gang på treningssenteret, sant? Og så bygger man seg litt og litt opp mål for mål, sant? Så har man selvfølgelig en sånn stor visjon der fremme et sted, men jeg tror det er viktig, i hvert fall for min del, å ha liksom de her små delmål og stegene på veien, så gjør det mye lettere å jobbe seg frem mot på en måte det store der foran. Så det tror jeg, ja, at det nytter å lønne seg, i hvert fall i min situasjon, det har jeg følt. Ja, det er litt det vi har snakket om hele veien også, sant? Det der med det perfekte, det kan være litt sånn feil måte å gå inn i noe på. Altså, det er vanskelig. Jeg skal være der, sant? Men det er også sånn som du sier, at du tar de små delmålene og får den mestringen underveis. Det er jo, kanskje, ser du de samme, at dine pasienter og dine medlemmer som du har som PT tenker på den måten, eller er det mange som kommer inn og tenker jeg må gjøre sånn og er veldig hard med seg selv? Det er jo ofte en del, de kommer jo på en måte med en sånn målsetning som de har fått for seg, eller sant, om de skal ned x antall kilo, eller på en måte de skal ha fått beskjed av legen at de må senke blodtrykket, eller på en måte de har fått en eller annen sånn motivasjon eller en sånn mål som de har satt for seg, da. Så har på en måte det er det eneste de har som målsetning, det er på en måte det konkrete ene målepunktet. Og da føler jeg ofte at det er fornuftig å snakke om på en måte prosessen dertil. Hva må vi gjøre sammen for at du skal kunne nærme deg det målet i det hele tatt, sant? Hvis det kommer en person da, som ikke er fysisk aktiv i det hele tatt, så er kanskje første målet at du klarer å være aktivitet en gang i uken. Og på en måte når vi har klart det, så er det en seier i seg selv, og så kan vi ta et steg videre. Kanskje vi klarer 2 dager i uken. Sant, når det gjelder kostholdsbiten, så hvis det kommer en person som ønsker å legge om kostholdet sitt og har fått beskjed om at nå må de ta seg sammen, sant? De har en målsetning om at de skal ned i vekt og de skal bedre form og sånne ting, på en måte det er det de setter for seg, så på en måte gjør de klar over den prosessen som ligger mellom nåværende situasjon og der vi ønsker å være en gang i fremtiden, sant? At det er steg for steg, sant? Og da, som sagt igjen, så tar vi utgangspunkt i hvordan situasjonen er nå, sånn at det er absolutt individuelt tilpasset. Så at vi må se på hvor er vi per dags dato, hva ting må gjøres, og så tar vi på en måte ett mål om gangen. Sånn, det er ofte sånn jeg pleier å jobbe når jeg samarbeider med de som jeg samarbeider med, sånn at vi tar en ting om gangen, ett steg, sånn at vi beveger oss i hvert fall i riktig retning. Sånn, klarer du å kutte ned litt på inntaket av for eksempel søtsaker i ukedagene, reduserer litt grann, kanskje vi klarer å spare det til helgen, så vi er et lite steg nærmere. Klarer du å spise en gulrot til lunsj en gang i uken, så er vi et lite steg nærmere der vi ønsker å være. Og så når vi har klart å oppnå det, vi har klart å innarbeide den ene vanen, så er det en liten seier i seg selv, det er et lite mål nådd, og da kan vi jobbe oss videre mot neste. Sånn at på en måte, vi skal absolutt ha den her på en måte hovedmålsetningen der litt i det fjerne, men at man på en måte har litt andre målestokker underveis, det tror jeg er fornuftig, både for å klare å jobbe med det over tid, og for man skal klare å lykkes med det, på en måte, det store målet som man har satt seg. Jeg liker at du sier at de jeg samarbeider med. Ja, vi gjør jobben sammen. Vi gjør jobben sammen, ja, og det er så viktig å ha den tankegangen med seg, og de språklige virkemidlene, det er så viktig, og det er så undervurdert, sant? Jeg klarer ikke, jeg klarer. Det ta ut et ord, sant? Så klarer du. Og det også vite det at har du en med på laget, så kan de store endringene komme med små justeringer underveis. Absolutt. Hvis du tenker sånn, kommer inn en pasient, eller helt hypotetisk, som har slitt seg på seg en dårlig fysisk helse, kanskje påvirker psyken og sånn, møter du mye motstand med er det vanskelig å nå dem? Er det vanskelig å, hvor begynner du på en måte, eller
Er det da at de kommer og for det, nå er det blitt så galt at de er nødt til å gjøre noe? Det, i de situasjonene så er det ofte sånn, litt sånn delt, sant? Man har på en måte de som på en måte nå har bestemt seg for at nå, er de, nå skal de gjøre noe med dette her, nå er de veldig motivert, nå er de klar for å kjøre i gang, sant? Da er jo ting litt lettere, for da på en måte har de den indre motivasjonen hos seg selv, sånn at på en måte da kan jeg hjelpe og gi dem på en måte de virkemidlene som trengs, og gi dem den hjelpen og veiledningen for å komme seg nærmere. På en måte i motsatt enda skalaen så har man på en måte de som kommer og som vet at noe må gjøres, men som gjerne ikke er så motivert for å gjøre det. Og da er det jo litt verre, sant? For da må man på en måte nå inn til de på en måte og få de motivert, eller hjelpe de å oppnå den gnisten og motivasjonen som de trenger, sant? Og da gjerne på en måte snakke om hvorfor er det viktig at vi gjør disse tingene, hva effekt vil det ha for deg, sant? Hvor gunstig kan disse endringene være for deg og din kropp og ditt liv, sånn at på en måte de kan få litt av den her motivasjonen og gnisten som trengs, sant? På en måte motivasjon, det er jo, det er ikke det eneste som trengs, men man må i hvert fall være på en måte mentalt innstillt på den jobben som skal gjøres, sånn at hvis man har på en måte den type pasient som ikke har, som gjerne vet at det må gjøres noe, men som ikke er så innstillt på det, så må man på en måte starte der med å på en måte få dem med på laget, rett og slett. Ja. Og klare å nå inn til dem og overbevise litt om at nå skal vi gjøre noen ting som vil være gunstig for deg, sånn at på en måte de er litt med på laget, så man på en måte ikke motarbeider hverandre under den prosessen nå. Så det er jo en... Altså, det nytter ikke hvis du kommer med noen pekefinger. Nei, det er helt sjeldent. Det når vi ikke, sant? Nei. Det er samarbeidet, det er absolutt, som du sa, det er det som er nøkkel. Og det der tror jeg er så utrolig viktig å ha med seg, og hvordan vi kan bygge hverandre. Og når vi skal ha en endring, så kan ikke man tenke på, jeg kan ikke. Mm. Men tenk på, hva vil jeg ha? Jeg vil ha en sunn kropp, jeg vil ha de helse, jeg vil leke med barna mine, jeg vil ha det godt. Og så fokusere på hva du vil ha, ikke hva du ikke får. Altså, ja. Det hjelper jo ikke. Det er jo liksom i forhold til den endringen også, er det liksom, ikke snakke om alt man ikke kan gjøre og ikke får gjøre, men hva skal vi gjøre, og hva kan, endringer kan vi gjøre, sant? At hva kan jeg få lov til å gjøre? Ja, sant? Ja. I stedet for å snakke om at nei, du skal ikke spise ditt, og du skal ikke spise datt, og så heller sånn at du kan spise litt mer av dette, eller litt mer grønnsaker, litt mer magre proteinkilder, litt mer fiber, sant? Sånne type ting, at man måtte fokusere på hva positive endringer skal man gjøre, og man må ikke kun snakke om ting man ikke får lov til å gjøre. Det kan jo være demotiverende for enhver, sånn at... Jeg kjente motstand med en gang. Med en gang du sa det, kjente jeg motstand, ja. Så det at... denne uken så har det vært litt om den berømte Pepsi Maxen da, som har gått ned i sukkeravgiften, og ja, det etter, du var litt inne på, ja. På det i sted. Er det bra også å drikke Pepsi Max, her kliniske ernæringsfysiolog? Det store spørsmålet, om det er bra eller ikke, det føler jeg kommer litt an på konteksten. Kontekst er generelt viktig når vi snakker om ernæring. Når det gjelder på en måte det her med Pepsi Max eller sukkerfri brus eller hva det er, så er jo på en måte den sukkerfri brusen et litt bedre alternativ enn den sukkerholdige. Sånn at på en måte det at myndighetene skal gjøre det lettere for forbrukerne å velge den som er sukkerfri og som ikke inneholder sukker og ikke inneholder kalorier, så er jo på en måte det en positiv endring for de som da kan gjøre det bytte. Men det i seg selv å drikke Pepsi Max eller drikke sukkerfri brus, det gir jo ikke så veldig mye gunstige effekter utenom det. Og så er ikke tannlegen så veldig glad i det heller. Sånn at, men med tanke på det her med, som vi var inne på i sted, i forhold til folkehelse og de tingene der, så er jo det på en måte bytte fra sukkerholdig og energiholdig brus til sukkerfri brus. Hvis man klarer å få en stor del av befolkningen til å gjøre det skiftet, så kan det ha betydning for ganske så mange personer. Sånn at akkurat det byttet kan jo være gunstig for en del. Men akkurat den sukkerfrie brusen i seg selv gir ikke så mye næring. Det gjør den ikke. Nei. Det er ikke helsefremmende middel, holdt på å si. Men det tror jeg. Så dette, det er vann. Det tørste drikk, det anbefaler vi stort sett vann, ja. Vann, ja. Og jeg så på den... Jeg drikker jo av og til, eller drakk av og til litt sånn BCAA, og det var jo ikke bra. men at det påvirket noe på serotoninnivå i hodet, nå var det bare en liten digresjon her, så det kuttet jeg tvert altså, så det, men vet du noe om det? Jeg skal ikke gå så forferdelig nøye inn på mekanismen bak akkurat det, for det da...
har ikke jeg så veldig mange gode svar akkurat her og nå. Men når det gjelder på en måte sånn disse her BCA, eller disse aminosyrene i forhold til, trening, så vil jo ikke de ha så veldig god effekt i forhold til å spise nok protein i seg selv. Sånn at det ikke er anbefalt som på en måte et bra tilskudd med tanke på prestasjonen når det gjelder, styrketrening og på en måte det som det kosttilskuddet er ment for å gjøre. Så ja. Og det er sånn med proteinshake og sånn type også. Du velger heller kyllingfilet eller fisk eller sånn som proteinkilde enn? På en måte det er ikke noe sånn magisk i dette her proteinpulver annet enn det er jo på en måte protein fra melk. Sånn at hvis man får i seg nok protein ellers fra resten av kostholdet, så har man ikke behov for proteintilskudd oppå det igjen. Det gir ikke noe ekstra effekt å spise mer protein hvis man får dekket det behovet som man har. Så på en måte, hvis man ikke klarer å få i seg noe og man sliter med appetitt og sånne ting, så kan det være aktuelt for noen, men hvis man får dekket det behovet som man har, så gir det ikke noe effekt utover det. For det er en måltidserstatter. Det er jo det det er. Ja. Ikke det, du skal ikke spise oppå. det er jo noe som ofte misforstår den. Ja. De er grådig gode, de der. Ja, fan, det er helt iskald. Ja. Litt egen reklame her, Håvard. Du har jo du driver jo litt grann med ernæring på, fritiden og holdt på å si. Du har jo, hvordan får man fatt i deg? Jeg har en Facebook-side som går an å følge med på. Heter vel Håvard Riise, klinisk ernæringsfysiolog og personlig trener. Så der går an å følge med på. Den skal vi legge ut i link i, når vi legger ut på siden vår, selvfølgelig. Der går det an å følge med. Der deler jeg litt grann informasjon i forhold til, trening og ernæring, og kommer litt grann tips innimellom, og det kommer også litt sånn praktisk informasjon hvis det er noe i forhold til det. Så er jeg også personlig trener på nummer 1 Fitness Sotra, så der går an å få, fatt i meg hvis man skulle har ønske om det, sånn at det er på en måte de to stedene som er lettest å få tak i. Ja, og hvis det er noen sånn breddeidrettslag eller sånn som ønsker et foredrag eller workshop eller lignende, så ser det, så kan de jo kontakte deg. Så kan de slå på tråden, så kan vi sikkert gå inn. Jeg anbefaler det veldig sterkt. Du er en fantastisk kunnskapsrik person, og det er veldig gøy å kjenne deg og at du kom her i dag. Det synes jeg var utrolig gøy. Og jeg håper vi kan invitere deg igjen når, det er nye Pepsi Max spørsmål som dukker opp. Det kommer jeg gjerne. Ja, og det blir spennende å følge ernæring fremover da. Mm. Det faktisk kommer litt mer inn, for jeg tror vi trenger det. Ja, jeg håper det. Vi slår et slag for ernæringen. Mm. Det gjør vi virkelig. Mm. Håvard Riise, tusen takk for at du var her i dag. Takk for at jeg fikk komme. Yes, og da gir vi oss for denne gang her på Andre Siden podcast. Du finner oss også på YouTube-kanalen Andre Siden podd. Neste uke så har vi Marius Kristiansen som kommer til oss og skal snakke om sin karriere fra toppidretten. Da høres vi neste onsdag.